Gromth og Emil Solli-Tangen! Altså, du ble nesten Eli Solli-Tangen I den gjengen her. Du ble Eli Solli-Tangen, ja. Det hadde ikke vært helt fint. Nei, det ikke helt meg. Men jeg tenker, altså, det her et black metal band. Og ja. Deg, operasanger Emil Solli-Tangen. Ja, det litt, høres litt rart ut. Men nei, altså, de gutta har kontaktet meg for en god stund tilbake og spurte om jeg var interessert I å lage en låt sammen med de som... som vi forhåpentligvis skulle klare å bli ferdig til å sende inn til Melodi Grand Prix, og da tenkte jeg, jeg fikk skiva deres, som jo ekstrem symfonisk, eller symfonisk ekstremmetall, og da tenkte jeg, ja, det synes jeg ganske kult, så det passer bra med opera, ja, hvorfor ikke vi prøver, shit, let's go, så jeg bare, så ja, så sånn endte jeg opp her. Hæ? Opera og metal, skal vi rett og slett bare få en liten forsmak på hvordan det blir, sammen med noen ekspertuttalelser, så sier jeg bare, let's go. Wow, opera metall. Dette var progressivt. Nei, dette her... Norge har veldig stor troverdighet når det kommer til metalmusikk. Rock har jo stort sett gått bedre I Grand Prix enn opera. Men kanskje når vi får de to sammen, så blir det den riktige kombinasjonen for å gå til topps. På en måte kan man kanskje si at dette en slags sånn witch-witch, altså Dolly Deluxe anno 2013. Skjønnsang møter stygge lyder. Vokalist Ole, skjønnsang og stygge lyder. Det sånn, blir du fornærmet av de karakteristikkene, eller? Nei, jeg gjør jo ikke det. Jeg hadde jo regnet litt med det der. Det skal jo låte stygt. Stygt og fint, eller det sånn? Ja, det skal være stygt. Blande stygt og fint, så Nei, blir det bra. Det og her har vi da udre, det? ja. Men, samme med han. men tilbake til da det han dere kaller skjønnheten. Det jo sånn at broren din, han jo en tidligere Grand Prix-helt, Didrik. Åja, han ja. Hvorfor skal Norge stemme på 2013-utgaven fra familie Solli-Tangen? Altså, jeg representerer jo ikke familien min da, jeg representerer meg selv og gutta, og musikken vi står for, så det klart jeg kjempestolt av broren min, men vi liksom, vi står for noe, vi helt eget her nå, og det litt deilig. Ja. Vi langt borte fra det. Didrik, ta deg vekk, det du har lyst til å si nå. Nei, helt gære, det jo feil. Men kan du røpe noe om sceneshowet? Det blir grusomt vakkert. Ja. Det blir stort. Det blir... Ja. Det som så fint at vi kommer til å se alt det her på lørdag. Emil Solli-Tangen og Grom!